pewno nie może przyjść na Apple, bo to najbardziej zastrzeżona na świecie marka. A no tak. No, oni bardzo dbają o swoją reputację. I wyobraź sobie, że w Polsce wytoczyli proces o domenę, zgadnij jaką. A.pl. Tak. To się kojarzy z Apple. Hvor mye av de tingene henger med oss resten av livet? I skolen din, som som mødreprest, så har hun for eksempel lært at du skal legge papir på toalettsettet når du på offentlige toaletter. Ja, det snakker jeg ikke. Vet du hva som er det? Ja, det vil ikke være at jeg går på grei. Synes jeg hører denne. Vel, svaret er at toalettsettet er mindre penger, hverken sykdommer eller bakterier. Det vi snakker fysisk. Ja, da vil komme ikke være å skikke denne punkten av tempelen. Wielkie działa przeciwko małym przedsiębiorcom.